Rómarbrevet 3, fra 23. Til at allir hava synda, og komnir til kort av Guds dord. Verandi rattvusgjørdir utan viurlega, av nái hansara. Gjøgnun endurløysingina som ui Kristi Jesusi. Hvønn Gud hefur sett fram til å være en fyrebøting, gjøgnun trygv av blau hansara. Jeg kun gjøre sånne rattvise til ettergjevingen av syndum som omlytnar, gjøgnun iverberinseme Guds. Iverberinseme Guds. Jeg kun gjøre, sier jeg, og hese tog sånne rattvise, at han måtte være rattvisor, og rattvis gjeraren av honom som tror av Jesus. Kære føringur, kære søknarbaden Glyvra kyrkju og Ridvikar kyrkju. Og hvert løyte du? Og hvert løyte du? Jeg vet hvordan det folk løyter av sin kyrkjelimaskap, av sin kyrkjegongt, eller av sin hva skal man sige? Kyrkjan sjálv kommer i stegen for Jesus, for kommer mer. Og torra alit bløyver og torrara limaskap, torrara parst av sånn her, til at i kyrkjene, og presteren her, og at her sakramenten, du heldur sakramenten her, at de utfører nekka, til presteren sier det. Men du en trygg av Jesus? Til hvis hun av han, så vorst du at du erst frelstur, og at du øyer evet liv, tror ikke kanskje nekka som helst. Tror ikke vevne da, og tror ikke arbeid på det. Hvis jeg blir vivisen her, så kanskje kom jeg her til øynafer. Jeg jo rett av vei. Nei. Du måst bli endurfødder. Endurfødder. Og tunn hjertans trygg må være å uthelta blau Jesu Kristus av Golgata krosset. Vi løser det her, God har sett Jesus Kristus fram til å være en firebøting, og en bautfire. En firebøting, men det jo gjøkken trygg av blau hansara. Det sett fram. Det gjørst, og det boi, det fullgjørst, og det boi ter. Men det jo gjøkken trygg av det, at det kommer til dun og virkar iver der. Du kan høre at det så vidt at det, og jo, teologien og prester og alt det her sier det, men til to personlige trøst av det, så virkar det ikke iver der. Og du en trygg og et eller annet rundt Jesus Krist sjálvan, så kommer det ikke til dun. Og jeg vil skilja til ikke som øyter sakramentet til katolst påfund. Det fullkomlige av bibelsen. Du skal ha personlige hjertetrygg av Jesus, hans versk. Ja. Og i Gamla testamentet, her høyder tabernakel, og inni til innaste rummen til etter aller høylæste, her for høvdspresten øyne for året, vi blånen av løydalesen lampe, eller gøy til oksåret, løydalesen lampe, og uthelte av sattmale ørskjene, låtje og her. Og det skulle dekka folksens synd i 8 år. Hebreerbrev lærer oss til at Jesus Kristus, at han av deia sønn, får inn til alle høyligste i himmelen,
og i tabernaklen eller tempelen i himmelen, ikke vi blauen av gøyden og bukken, men vi sønnen egna blaue. Hebrea brev 9. Fra vers 11. Men Kristus, verande komin en høvesprester av komande gauentingun, vi øynun miklare og meira fullkomnum tabernakle. Tabernakle er en tjaldhalgjedaumur. Og gjørdun vi håndun, det vil sija ikkje av hesum bygningi, det vil sija ikkje av hesum her okkara høyme, ikkje av hesum bygningi. Og heldur vi blaunen av gøytun og bukk og gøytun og kolvun orsaka, men vi søgnun egna blaue, Jack han inn øynafer, inn i et høylega stegi, og himmelen til høylega stegi, hevande vunne evige endurløysing fyrir okkun. Han har vunnet okkun evige endurløysing. Gamla testamentet var det øyna from året, det måtte endur nudjast øyna from året. Nu er det evigt. Er du frelst, er du i Jesus, så hever du evigt liv. Jeg har evigt liv. Og jeg fer ikke rennende at han har noen prester som stender inn i båten og tvattler. Stender inn i båten og tvattler. Og det var så øyla godt, det er så øyla bøybelst blivet, så bøybelst alvara. At det er ikke bøybelst vi er sånn her. Det er bøybelst hvis det fyller ikke bøyblene. Det er ikke bøybelst hvis man får at etterherma ting, ja, men Jesus prater hva gjør han på at, hva er det vi gjør jeg gjør? At det bare for sensasjon og komediespill, at det er en clowner. Ja, det er en clowner som er her. Som neste løte taler om Elabo samfunnet. Og det taler det godt om. Taler godt om den mannen, at om det hender opp til kyrkene, han finner en båt i kyrkene, fullt av folk, nekk folk, eller bøybelst. Første Johannes brev 5, 13, eller fra 12. Han og hever sonen, hever liv. Og han og ikkje hever Guds son, hever ikkje liv. Hese ting har vi skriva til som trygg av navn Guds sonar, tid mia vita, tid heva evigt liv, og tid mia tryggva av navn Guds sonar. Nå er det som jeg sier der, til det, at de som er religiøse og ganger renner til presti og lyd av kyrkjuna og sakramentene av kyrkjene og støttene av kyrkjene og til at hun er landsomfattende og at det er gammalt og jeg kommer mer av og jeg ganger kyrkjo. Men så spørs du vikommand, eller vikommand spyr seg sjálvan, jeg frelstur, altså skulle jeg nå bli sjukur og døy, hva hender så ved meg? Og du ikke kan si, ja, men jeg er frelster, jeg er Jesus, jeg er til himmels. Så er det sannløsjen om det, så er du ikke frelster. Og så er du ikke Jesus, og så er du ikke til himmels. Så er det de som tryggva, de som er verilig tryggvande, de vita at det er av et liv. De frelster som jeg kjenner, de vita at det er av et liv. De kunne kanskje ha noen veika løt her som det er ivast. Men som hold er en botner her som sier døymon, nei, jeg veit. Jeg løyt av Jesu versk. Til sagt du, de løyt av han personlige. Ikke av hans løysvøyner. Langt kappen, som spiller clown og akrobat i omkring kyrkjo. De løyt ikke av det. De synes ikke at det er jøgnen da. Så jeg vil kalle av øyne kvann, at når jeg råp om at løyt av Jesus Krist og hans uthelta blå, som var båret opp til himmels, inne til aller høyligste himmelen, uthelt her, øyne for allar. Han vant der evige løsten. Lyd av te, lyd av Jesus, ikke rundt han om te. Ikke rundt han om te. Du skal øye Jesus, han som er sonen, hever lyd.
Han som ikke hever Guds son, hever ikke liv. Spyr deg sjálvan om du frelstur. Skulle du døy og i kvöld av hjertaslega, du et for negv, av hjertaslega og døy, hva er det så hent vi der? Jeg er til himmels. Hvordan vi her? Amen.